ikke latte, jeg er alltid para. Meg og gjengen min er min. Takk. Hei, Sira. Hallo. Du stikker til stranda. Une? Une? Hva er det du driver med? Det er samfunn. Ranet var utført av to personer, Hildonen og en hittil ukjent medhjelper. 28. juli. Samme dag som mamma forsvant. Det er jo merkelig, men det er jo bare en tilfeldighet. Jeg tror det ranet må ha noe å gjøre med mamma. Hvis jeg kunne funnet ut hva som skjedde etter ranet, så kunne jeg kanskje også funnet ut hva som skjedde med mamma. Der! Det betyr jo at noen må ha vært der rett før oss. Kan jeg spørre deg om hvorfor du valgte å komme akkurat hit? Nei. Kobbelt er på vei! Kom dere ut! Mamma ble drept. Nå må du slutte. Ja, uansett hvem det er, så må han ha vært den siste som så moren din i livet. Jeg synes du burde la det være. Da finner jeg aldri ut hva som skjedde med mamma.